mest krenket når jeg synder. Åpenbaring kapittel 22. Vers 15. Men utenfor, nå har vi altså egentlig nett lest om himmelen da, egentlig, men det har vi på en måte hoppet over siden vi hoppet over det. Men så kommer vi til vers 15. Men utenfor, altså utenfor himmelen, er hundene og trollmennene og de som driver hor og drapsmennene og avgudsdyrkerne og hver den som elsker og taler løgn. En fryktelig liste over de som ikke får lov å komme inn i himmelen. Drapsmenn og avgudsdyrkere og alle de der på en måte som de der, på en måte, skjønner du? Altså de andre. Men så var Tor Ingvald nevnt også, var det det? Den som elsker å tale løgn. Vet du hva, det er utrolig irriterende og egentlig skremmende hvor nært løgn ligger for meg. Altså jeg synes det er vanskelig å være sann. Altså, det er vanskelig for Tor Ingvald å tale sannhet. Og ofte så sier jeg ting som er galt uten at jeg på en måte har, uten at det er nødvendig engang. Psykologene, de sier at vi lyger for å forsvare oss, og for å få mer ære. Jeg ser at jeg lyger uten at det er noe som helst grunn. Det ligger naturlig i hjertet mitt. Sånn har ikke plass i himmelen. Den dagen på langfredag, så ser vi løgn på den ene siden og sannheten på den andre siden. Og løgn ønsker å få has, ta knekken på sannheten. For du skjønner at sannheten har et navn. Sannheten heter Jesus. Han sier, jeg er veien, sannheten og livet. Sannheten er Jesus. Og gjengen som står rundt, det er en rettsak av en helt, det er nesten litt sånn, jeg vet ikke, latterlig rettsak. Tilbake til Matteus 26, vers 59, og litt ned. Men ypperste presten og hele rådet søkte falskt vitnesbyrd mot Jesus. Husker du at det er et av de 10 bud? Du skal ikke vitne falskt mot nesten din. Den gjengen som står her, de kan det utenat. De 10 bud bør de i hvert fall kunne utenat, men de kunne jo hele Gamle Testamentet utenat. Og likevel, så er det det de er opptatt med denne dagen. Å søke falsk vitnesbyrd mot Jesus. Slik at de kunne få dømt ham til døden. Men de fant ikke noe. Enda mange falske vitner kom fram. Men til sist kom 2 fram og sa, denne mannen har sagt, jeg kan bryte ned Guds tempel og bygge det opp igjen på 3 dager. Da sto ypperstepresten opp og sa til ham, svarer du ingenting? Hva er det disse vitner imot deg? Men Jesus tidde. Og ypperstepresten sa til ham, jeg tar deg i ed ved den levende Gud, at du skal si oss om du er Messias Guds sønn. Jesus sier til ham, du har sagt det. Men jeg sier dere, fra nå av dere skal dere se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme på himmelens skyer. Da sønder ypperstepresten sine klær og sa, han har spottet Gud. Hva skal vi nå med vitner? Se, nå har dere hørt Guds bespottelsen. Hva mener dere? De svarte og sa, han er skyldig til døden. Da spyttet de ham i ansiktet. De stiller Jesus fram for seg og prøver å finne falskt vitnesbyrd mot ham, så de kan få dømt ham. Men så klarer de det ikke. Til slutt så kommer det noen med en hvit løgn. De tar sannheten, og så vrir de bitte litt på det. Jesus han hadde sagt, bryt dette tempel ned, så pekte han på sin egen kropp. Bryt dette tempel ned, og jeg vil gjenreise deg på 3 dager. Det var det Jesus hadde sagt. Da snakket han om at han skulle dø,
Og så skulle han stå opp igjen etter 3 dager. Og så tar de det, og så vrir de litt på det, og så sier de, denne mannen har sagt, jeg kan bryte ned Guds tempel og bygge det opp igjen på 3 dager. Og du sier, ja, hørte dere hva de sier? Og, ok. Jeg vet ikke om vi hadde brydd oss mye hvis noen kom og sa at de, ja, vi kan bryte ned bedehuset på Konsmo på, og bygge det opp igjen på 3 dager. Så har de sikkert bare ristet litt på skuldrene, og så har de, jeg vet ikke, det var ingen som hadde brydd seg felt om det. Men her finner de ut at, oi, nå kan vi ta Jesus. Men vet du hva Jesus faktisk blir dømt for? At han taler sant. Det som blir det avgjørende, når løgnen prøver å få has på sannheten, det er at, ja, jeg er Guds sønn. Han sier det som er sant, og så er det det de tar han for. Så fører de Jesus ut med spyttklyser i skjegget, ut til Golgata, og så slår de han ihjel. Den dagen så bærer Jesus mine løgner med seg. Mine spyttklyser, alle de gangene jeg har hånet min skaper. Han bærer dine synder, alle de gangene du har løget. Alle de gangene du har trødd på noen som du skulle ha behandlet annerledes. Alle de gangene du har syndet mot Gud, så bar han det med seg ut til Golgata, så døde han. I stedet for meg og deg. Jeg var på møte en plass da. Og når du er på møte som sånn predikant, så får du jo sånn sjansen til å sitte på fremste benk. Dere burde prøve det av og til. Det er veldig gøy. På fremste benk, og der var det sånn, der også var det sånn at det var 2-3 trappetrinn opp, og så var det sånn så her. Men bare at, jeg er veldig dårlig på å forklare dette her. Jeg er veldig spent på om dere henger med, men vi prøver. Og så skal vi begynne med det at rommet var firkantet, sånn så her, og det var trapper opp. Og så gikk det vegger inn, litt grann sånn 2 meter inn på hver side. Og så gikk veggen bort sånn. Og så var det sånn dør ut der da, på begge sider. Og der, sånn at, skjønner dere så langt? Dere med så langt? Nei? Alle har dottet av? Det var en som nikket på hodet. Jeg håper han nikket på at han skjønte det. Det var en gang. Så på fremsiden der, så stod det sånn nødutgang, og så pil inn mot midten, liksom. Og det var jo fordi at nødutgangen var på den veggen frem der. Sant? Og så her fremme da, så hang det et kors. Og så satt jeg på fremste benk, og så jeg på nødutgangsskiltet, og så pekte det på en måte mot midten, og der var korset, og så tenkte jeg, ja, det er jo sånn det er. Nødutgangen min. Ja, det er korset, sant? Den uken, så såret jeg noen som jeg var glad i. Og jeg måtte gjøre opp for meg. Men vet du hva jeg presterer? Jeg presterer å fortelle halve sannheten. Det var ingenting av det jeg sa som var galt. Men jeg sa ikke alt. Så satt jeg neste dag på møte. Så plutselig skjønte jeg hva nødutgangen var. Vet du hva? Djevelen, han ønsker ikke at meg og deg skal komme frem til korset. Så han stiller opp en nødutgang på veien frem. Og den sneker jeg meg ut. Og den heter hvite løgner. Vet du hva? Gud ser annerledes på løgn enn det jeg gjør. Hvite løgner setter aldri noen i frihet. Sannheten setter i frihet.